Hei, og velkommen tilbake til oss i dag. Ja, det ser ut som det Volvo. Del et eller annet, ja. Noen deler. Det mange deler Volvo. Ja. Det kan vi si. En plass mellom 5 og 8. Ja, det mange deler Volvo. Ja, så. Det veldig mange Volvo, det. Ja. Vi skal sette inn løftere først nå. Mm. For at nå skal vi ha prøv å få jævla toppen. Ja, det har vært jævlig artig. Det hadde det. Da kan du gjøre det beholder etter kolt her. Ja, det kan jeg gjøre. Da vasker vi to løfterne litt grann. Så vi får... Vi er 100% sikre på at de er fri for lurium og gurba. Og så er det sånn at du har den her monteringspastaen som er beregnet for kammaksling og løftere. Og da har vi litt grann oppi koppen der. Støttstangen skal ligge så at det er litt nedi der og så tar vi og har på litt pasta på den ene som er ned mot kammen. Kammen han er jo allerede inngrisa så den, vi tror ikke at det sånn overdriver mye her når det allerede er grisa på kammen. På siden på løfteren så den glideflata kan dere se da der bruker vi den her assembly lube saken da fra Klivart. Og det tror jeg ikke noe overdådig mengde. Bare en sånn streng sånn, og så fordeler den ut over. For da det liksom en sånn smørende film der da, til oppstart. Så får man bare håpe at oljepumpa leverer det den skal levere. Det går jeg ut ifra at hun gjør. Da sjekker vi opp før vi oppstarter. Ja, det vet jeg vi gjorde, men det er noe med, da. Ja, jeg kjenner jo at vi skal starte. Ja, selvfølgelig. Vi skal jo kjøre uten tenning, så vi kjører opp fart på motoren. Jeg lurer på en magnetpinne. Ja, jeg henger med den der. Ja, men nå skal jeg brei sak på. Jeg prøver å tørke over litt, men jeg satt den litt at det er ren, sånn at satt igjen en masse sånn. Nå har det stor på toppen på. Ja, det var litt tørt. Altså, det er jo tøft. Stål er tøft. Men stål spoen inni en motor? Nybygd motor. Så vil den føle seg som at den ikke er så nybygd lenger. Ja, den føler seg vanlig ubygd ganske fort. Ja. Sånn. Da den ren. Skal vi jo ha noen belysning så vi ser at vi... Det har vært lurt. ...kjem hjem. Da setter jeg bare magnetstaven oppå løfteren sånn. Og da skal jeg nå da teoretisk sett greie å føre den ned i bordet sett. Det er fort å si et alt vi tar i. Ja, det er magnet på alt, vet du. Så... Ja, det er jo, ja. Så det er jo ikke sånn skikkelig kost, eller? Vi får se. Jeg prøver å ikke magnetisere meg fast i siden, da. Noe som er... Bala til med en gang når jeg skulle til å holde på meg. Der ja, da er den løfteren nedi. Sånn. Det var jo relativt smertefritt. Men man har det ikke travet når man hjelper med det her. Nei. For da... Ja, da har jeg vasket her inne. Ja, den har jeg vasket. Ja, det har alle vasket. Du vet, det er jo ikke noe problem da, vet du. Det er igjen da, jeg vil inn på det at det er lurt å ha to. Alt går så mye lettere og fortere. Noen ganger så henger man på med den ene innsett prosjekt, og noen ganger henger man på med andre innsett prosjekt. Det er jo det som er litt artig med det her da. Det er nok det, ja. Da kan man hjelpe hvert enkelt til å komme til et felles resultat. Ja. For ja da, det kan hende at det er for mange et poeng at å ha gjort det selv. Ja da, lov og lov, for ikke det dummeste det. Men noen ganger så kan jeg faktisk føle til at du aldri kommer i mål. Det er oftere enn... Ja. Det er oftere enn folk vil snakke om. Det er det ikke. Kjempegurt å få det til, det er ikke noe med det. Artig, artig booste. Men, men det er jo litt artig å ha selskap rundt seg. Når man helt på satt jobba. Har du på botten og toppen? Eller? Ja, har du på både ja. Der og der. Har du på et sånt greit lag sånn. Ja. Så, ja, for du skal få være den du, og så kommer de ferdig på åta med den andre, vet du. Ja. Gris med hver sin sort. De to griser.
Mm. Den her i. Det ser seg litt selv her, så vi, ja, vi ser ikke vits til at vi skal få film nedi her. Hvis dere er på stadig her, så vet dere at løfterne skal stå der. Ja. Så det går meget bra. Det er da 8 individuelle hål de står der i. Så enkelt er det. Og det er ikke noe egen for innsug og egen for eksos. Som vi kan se i hvert fall. Det var ikke ordet bort i det eller så. Nei, det er ikke. Men helt lik. Ja, det er klart dere må se at det er, hvis det er andre motorer å kjøpe meg. Ja, hvis dere setter inn noen som er brukt, så må dere sette inn dem som står på sine representative plasser. Jep. Det er viktig. Nå går vi for nye. Det var ikke så dyrt, så... Nei, altså det er klart, hvis man ikke har råd til nye, passer i hvert fall da på at de kommer på sin plass igjen. Ja, de er utrolig bra, det originale nå, så det... De er hyre lenge. Ja, det er jo sammen med støtstenger. Jeg får den nedi der nå. Hvorfor ikke det? Det er sånn da, vet du, at man har vært på motorverksted med blokka. Og... Men det skjer ikke at det er noe lim nedi der, altså. Var der og fikk sett inn frostpluggene og linjebordet av kamlagret. Og da brukte de et sånt lim på frostpluggene. Det er vel bare det at man gjelder litt ekkelt og fond til å... Ja, det er akkurat det å få den til å begynne å endre. Man må prøve å vigre litt sånn forsiktig fra side til side. Og det er bare det jeg fant. Vakuum. Ja, noe er det. Jeg synes det her virker litt rart, så vi lagt inn stå der og pause. Og så tar vi neste. Fortsetter vi den igjennom. Ja, og så får vi se på det etter vi har gjort det. Etter vi har gjort det der. Vi klapper oss to hjul med den på skjermen. Det hender seg at man kommer bort i sånne ting. Ofte er det bare en fire ting, men... Noen ganger så kan det gjøre at man må bruke horn og horn opp bare. Har jeg vært bort i før. Ikke just på B-tube, men det var jo fordi at det lukte jo gjerne det samme løfterne vi hadde fra før, rom igjen og sånn da. Men den er en greie, det er rett mer, så... Det kan jo hete om man har fått en sånn burr på den løfteren når den var plaget. Vi får ta noe på innspiseren etterpå. Det får vi gjøre. Nå må vi grise oss ferdig med det først. Ja. Det er noe rinse and repeat på det her da, så det er noe ikke akkurat noe sånn... Nei, det er ikke akkurat noe. ...spennende setter, eller ikke. Men det må noen rere det her. Det er jævlig dumt hvis vi ikke putter den i. Ja, men det er et sånn trev da. Det er liksom ikke helt store futten. Den tar med det viktige komponent. Ja. Det må bli spennende, så så jeg. Nå ble det stille igjen, vet du. Ja, men det blir konsentrert. Liksom prøve å få til en så uniformt som mulig, da. Det er jo en sjukdom. Man må jo ikke være så uniform som mulig på det her, da. Men det er bare at det er, i hvert fall, det er bra. Det er nok smøring på det opp. Det er viktig. Så har vi jo lakkert der headersen igjen. Ja. Grellrøret, det henger der. Og det er da nylakkert i VHT. Og så har vi kjørt første gang skuringa på den, så den er litt hardere. Fant ut at det var en fordel når vi skal trykke den ned i lammemotoren. Ja, det er greit at det er så herda som mulig lakker. Garantert kommer bort til en eller annen plassen. Ja, det er en ting. Og så er det en ting at vi skal gå rett på innkjøring. Det skal vi nå. Og de som vet hva det innebærer med en kam med mekaniske løfter av. Big cut. Det blir ikke kjølet, nei. Nå er det jo bare at man har, skulle til å si, hengetegn forberedt lakken litt i randet.
Så at man har begynt hele prosessen før man kjører i gang på 2000 omledninger i 20 minutter. Det er mye temperatur av utover da. Da har vi fått ned i dere, så da skal dere få slippe å se at vi skal finne ut hva det er for noe med andre inn, skal jeg vise dere det etterpå. Ja. Da skal vi ta dere med inn her da, og prøve å få til å vise dere hva som er årsaken. I det borret, som det ikke står noe løfter nå, altså i det borret der, så ser dere nedi der, så er det en sånn kant. Jeg prøver å ta den nedi der, jeg skal se. Jeg tar lyset litt, jeg. Jeg har lyset fra siden, du. Ja. Så skal jeg prøve sånn at, der ser dere ut. Vi får se. Der det ikke står noe løfter nå, så er det en sånn brun kant nedi der. Det er da at det, alt det brune også nedi her er ikke røst, det er lim. Det er lim etter maskinverkstedet, motorverkstedet. Det er en sånn oljebasert lim, eller det er ikke lim heller, det er en tettningsmasse for at frostpluggene skal bli tett. Så det er ikke farlig for å la med oljen, men det er veldig dumt å ha på en plass der vi skal ha noe til å gli. Veldig dumt. Så vi skal ta en nitidig rengjøringsjobb på en jævlig kukått plass. Mest kukått plassen. Vi har jo da vært på verksted og fått gjort det, ja. Ja, det er bestandig når vi har vært i noen plass så blir det sånn. Nei, men da skal vi rengjøre litt ved, og så kommer vi tilbake. Men i, det her ble det greit. Så det bare å sette ned i støtstengene? Det faktisk bare å... Og sette på virusventilasjonsboksen, der oljefeilet. Ja. Det er jo fort gjort. Det er det. Så får vi lukket av litt, og vi har lagt deksel opp, og det skal vi pulle i. Ja, det vi kan jo ta og vise dem for skjeren. Vi har jo da... Jeg tenkte egentlig at jeg skulle lakke det, for det så ut som det var Beyond, men... Nå er det jo galvanisert, og da fant vi ut at vi prøver å polere. Sånn var det jo, og dit kommer vi når vi polerer. Det vil ta litt tid. Og det er en tomannsjobb, for her veier jo akkurat ingenting. Ja. Så en må stå og blåholde det, og andre må stå og polere. Men, her blir fint det. Ja, altså det blir det, og så er det sånn at det, når det går an å gjenskape det skaperen prøvd. Ja, og så er det egentlig den lukken på utsikket etter det at du vil ikke at det skal se 100% strømmet ut, men vi vil at det skal se litt grann brukt ut, ja. Og den vil vi få, men vi vil få det blankt og fint. Og så ikke minst, her er det jo helt glatt, mens her er det som et sandpapir. Ja, det er jo. Ja, det er stor forskjell. Så, nei, altså... Men da ble det en rusmisbruker mindre i vannet antagelig. Det ble det. Eller, det ble jo aldri rusmisbruker, men jeg må innrømme, jeg var veldig... Rykt mot den hatt. Det er ingen som må ha det, men jeg må ta det da. Det var mer som at han tok hele nedtrekk nesten. Så. Det var... Men nå kan vi gå videre. Vi vannet. Vi har noen forsløpningsstenger her. Ja, men da vekter jeg å rengjøre. Ja, da skal jeg vise dere en ting med det samme. Skjer jo ikke ut som jeg legger så mye, og det er for at jeg gjør kanskje ikke det jeg bruker med papiret som ligger i det fungerer godt. Ja, det er noe et papir. Det er papir. Det som er støtstangen. I enden på den, den enden som skal stå ned mot løfteren, så er det da en sånn kule. På enden av den kula, så er det en sånn flat spot. Jeg vet ikke om jeg får til å vise opp den på kamera, men jeg skal prøve å sånn så at kameraet skjønner at... Det er en sånn flat spot, en mørk sånn runding med på der, og den ser ut som lukter veldig godt, faktisk. Og hvis den er bortklett i, så at det er helt blankt her, da er støtstangen faktisk moden for utbytte. Samme finner dere oppe i kneskåla, opp imot vippearma. Der finner dere også... Mett i der, så er det en sånn litt sånn mørkere spot. Og den, når den er bortslettig, da er jeg utslettig. Så måten man tester støtstanger på det at man ser da nede der, om det er utslettig i en gang. Hvis det ikke er det, det er vel neste dag. Det er å rulle dem bortover en rett bank. For hvis de duger da, hvis de ser helt ben ut med øva, så er det bra nok.
faktisk. Det er bra nok. Og jeg har trillet den her før, og jeg har ikke noe rett å trille den på, akkurat nå så... Den er sikkert helt greit. Den var vel ikke fremmed, altså, den var jo... Nå er det sånn at det her støtstangen her, den har vært både inn og ut av mikroen her sikkert en par-tre ganger tidligere, før med et øye. Jeg vet at en person av dem passet på rekkefølga, men det var jo allerede gjort noe med den gangen, så... Så er det nye løfter? Det er nye løfter, ja. Og... Skal du ha på noe mer gurba på deg? Ja, og her inn. Veldig mye gurba i øynene inn, så... På løfteren, og fullt hele den skåla, så... Når det er så mye lurium i din, ja, så merker man jo når man treffer fra seg. Ja, man gjør det. Det er sikkert sånn. Du må liksom trykke den dit. Ja. Og... Hører du at det klirer? Da er det bomma. Da er det bomma. Kjenner du at den setter fast? Da er det truffet. Så det er ingen fordel av å bruke det der da. Så er det god smøring imellom. Til oppstart og sånt da. Ja, og så er det også sånn at når du bruker sånn monteringsolje og monteringspasta som vi bruker nå, så kan faktisk motoren stå i et år eller to i normalt miljø, selvfølgelig. Slutten er at du er tom for smøring en gang du skal starte nå. Sånn. Da har vi kommet til at vi skal ha på vippearmsakslinga. Ja. I den forbindelse så skal vi jo se opp om en ting. For det som jeg da vet, det er det at jeg snakket jo om at det her vippa, det her støtstengene og det der hadde sånn flatspot. Det har også det her vippearmene. Vi har noen sprayer på noe her nå, men det vises kanskje på kamera. Den her kula her, den kneskåla, hvis den ikke har en sånn flatspot med på, sånn som den her har, så er de utslettet. Det skal være en flatspot midt på kula. Og det har alle her. Så det er greit. Det vises ikke så godt på kameraet, men det er det. Vi har vasket det her nøye, og så har vi sprayet på det sprayet så det ikke skal være røst. Det er det vi har gjort med. Og jeg har forover gjengene her. Det er litt sånn spray nede i den. Forover den senest i går. Det skal være nok det til i dag. Bortom her med lightly oiled, som vi da har vært å gå for. Nå har vi jo en sånn gurba oppi her, for at det er et slittepunkt, ja. Også en liten dert oppe her. Bestandig lurt, for at det siste man vil er at dette skal gå tørt under oppstart. Veldig spent på det. Det var en liten moralboost å se at det ikke ble noe tull med det her bolstene og gjengene i blokka. Vi tar litt sånn risk via, vet du, for at du vet jo ikke før du holdt på med det. Nei, og vi sto der og losset noe, og det er litt artig å vise fram den faktiske skrekken som er. Jeg har blitt med dere her. Ja, det gir motoren her, og jeg prøvde å gi oss skrekk på stort sett alt vi har gjort. Sånn. Ja, det er liksom ikke noen ting den ikke har gi oss skrekk på snart. Nei, det er... Men ok, sier jeg da. Da er det liksom da å få dere her på plass. Skal vi starte her? Ja. Skal vi bare pekne ned her nå. Får vi det her vippearmene på plass nede i støtstengeren sin, og det er her. Nå får vi den her. Hvor er en knip, ja? Sånn. Så roterer man på støtstengeren, sånn at man vet at den står godt nede i løfteren sin. Når vi skal sette opp her nå, så er det sånn at vi begynner da med det her to meterst boltene. Den skal være litt over dit, tror jeg. Ja. Det er litt sånn. Her er det da hvor det brukte bolta, så er det jo litt sånn at det er noen ventiler som står, eller noen løfter som står litt høyt nå, for at det er noen ventiler som kan presses ned. Og det er derfor det er viktig at man bare setter opp skruene 8-8 først, og så begynner man
Med, for nå har vi skruet det og strammet det, derfor det litt sånn lyst. Du kan egentlig bare skru litt av på 17 minutter. Jeg er sikker på at du slipper å trykke imot dem. Ja. Vi skal jo justere ventilene borte gjennom her også. Ja, vi skal det. Så prøver vi bare å få... Sånn... Løsnet alt det vi får til her, nå tar vi skruer her. Så. Da løsner vi ut alt det vi får til, så... Sånn bitter litt tepp, bare for å se om det er syk ut når jeg er på. Skruer bare opp her til det stopper, egentlig. Så skal jeg gjøre 25 fotpoeng over der. Ja. Og det var da altså så mye som 33,89 Newton. Ja. Så da tar vi 33 da. Ja, jeg tror det. Jeg brukte bolter her da, det stod ikke noen brukte. Det er nye bolter på akkurat det. Så det er jeg litt spent på. Faktisk. Skal jeg rulle om til en annen momentnykker, før jeg blir ikke fra 40. Ja. Det er jo sagt at B18, vippearmsaksling og vipparmer, er foretrekt av mannen som driver og bygger B20. Forskjellen på vipparmene på B18 og B20 er at på B20 så er det et smørehold oppå her, og det er samme på B18. Men på B20 så er det konisk, det hålet på B18, så er det bare en sånn, her er det sånn hål, liksom. Her er det konisk og litt større, så det lages mer olje oppi der, som det smører bedre. Jeg har ikke sjekket opp hva som liksom smører bedre, eller ikke. Jeg har B18, vippetøy, ligget an hen. Det er latskapen for år, og så ringer det opp bare 142.000. Så jeg tipper det at det vippetøyet her har mer enn nok livslang det han gir seg. Det er en ting, har kikket over det, det ser bra ut. Pluss at det effektuttaket som jeg henter ut her nå, her er ikke snakk om 200 hester pluss, her er det snakk om, kanskje 100-110 hester. Sånn, egentlig. Det var jo klart å kjøre den her i benken. Jeg har jo liksom drevet å leke litt med tanken på det faktisk, å kjøre denne bilen her til en dyno og få testet den. Hva mye som er på hjulene. Jeg tror ikke jeg skal forvaske mye, men det var artig å sjekke. Men først må vi jo se om den starter og at den ikke raser ved første oppstart. For det må vi jo. Jeg kan jo legge merke til at han justerer nøkkelen og stoler på han. Jeg kan jo legge merke til. Det som er så godt når man er innarbeidt fra før. Ja. Da stoler man faktisk på for denne. Hvis ikke så arbeider man ikke da, vil jeg merke. Nei, det er greit sånn. Og det er menneskelig og feil. Ja, det er det. Nå prøver vi å lettere å være menneske. Ja, nei, de får de ta seg av dem som synes at de er noe. Nå kan jeg merke til at jeg begynte med de to ytterstene, og avslutte med de to ytterstene. Og så gjorde jeg en tur til. Det er for å være sikker på at momentet er rett. Her overføres det da for at oljen, han går opp i ene foten her på vippearmsakslinga. Og da peker han på den, og den gjør på den. Ja, ja. Og det som er da, det er at når den kommer opp da, gjennom den her foten da, så blir det fylt i røret her med olje, som da smører alle de her vippene da. Mm. Og derfor er det viktig å ha renser her ordentlig. Da har jeg vært i sammen, så her må jo ting justeres, så det første steget det er jo egentlig bare å skru dem. Ja, skru dem ned opp. Ned opp. Så skal jeg ikke ta igjen skrueren selvfølgelig før vi skal fortsette med det her, men... Vi må bare få den til å... Så den ikke klapper til klapper. Ja, det er viktig. Så...
Det var ikke noe skulle. Nei. Det betyr at den gjør sikkert da fiska der. Det er greit, og så jeg var litt forsiktig nå når man skal rotere det der. Vi skal sette på renskiva nå. Mm. Og det bruker vi da blå Loctite på den senterborsten. Det blir spennende. Her er den skiva og den. Det må man ikke ha, vi jo før så vidt ikke sjekke. Det må vi faktisk sjekke. Klenkshaft på oss, ja. 60 fotbol, use Loctite, står det. Så det skal nå da liksom bli greit, da. At det står bolt og ikke bolt, så er det noe det. En fare for å ta bunnen din, ja. Jeg har tatt en screenshot på denne telefonen min. Jeg er jo så digital av meg. Ja, vi bruker å se det hele tiden. Ja, Roy, den digitale. Ja. Digi-Roy. Digi-Roy, ja. Ja. Det blir nesten like bra som han Heli i fram. Det spørs det. Det var 60, jeg sa. Du sa noe det. Det var 81. Ja, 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 ja. Jeg trodde det var at du mente, ja, Nå er vi ute og sykle igjen nå. Det er jo ikke så sjelden, da. Skal jeg virkelig være så gærlig? Der er ny. Ja, ja. Stod 60, da. Vi kan sjekke en tur til. Ja, det står 60, så er det 60. 60. Jeg synes det var veldig mye. 80, 8. Ja. Det er mer spørsmål om å holde igjen det her. Ja, det var akkurat det. Ja, det er sånn, da. Vi skal gi inn to bolter, bare, nei. Det blir bare at du skal holde fast framme her, egentlig. Nå er vi spent. Nå er vi remi, og vi har litt forskjellig å hjelpe oss med. Nå er vi veldig spent. Det er vi alle ihop, tror jeg. Det er som er mest spent for at jeg har funnet frem noe kopp på den. Hva er det? Hva er det? Det er vannet. Det er ingen som har trodd at jeg har trua på herre, men det er... Nei, vi må bare forstå at det her er det... Tror jeg... Vi kan hoppe og skite i. Men vi kan ta oss mest et rør mellom der og blokka hvis vi legger en trebit eller noe. Så at vi får gjennom der. Kanskje. Gjennom den rima. Noko. Ta den for lenger, da. Ja, egentlig. Bare ta den en halv gang igjen. Ja. Jeg har noen som korte der. Ja, vi liker sånne korte for lenger, da. Sånn kjempekorte. Ta den korteste inn på. Ja, jeg tror det er helt lang. Det var kort nok, den. Jeg får fare høy at den er kort nok. Så nå lager vi noen treverk, så vi slapper opp. Du tar den mot motorfester. Ja, det går jo kanskje. Da er vi... Kanskje der. Og rart det er så over. Skal vi se. Du får bare spinne seg rundt, så skal jeg... Det skaper litt, altså. Ja. Ok. Ja. Det er flikket av, eller? Men da er det greit, ja. Da er det greit, da. Så, sånn kan man da gjøre det. Ja. Veldig, veldig enkelt til en. Akkurat den vannet man gjør. Ja, det anbefales å gjøre sin en, faktisk. Jeg kjenner på hvorfor det var så lett, for at normalt sett når den setter opp toppårsta, så er det andre veien. Ja. Så... Det var rett og slett derfor, det. Nå fikk du liksom legge vekt på det. Gjør det. Det funket, dere. Den er avspent, just for the record. Yes. Bare for rekorden. Bare så det var i rekorden, ja. Ja, nå har han rekord.
Ja, men da har vi nå kommet til neste ting som skal på. Hva du vil ha på der? Nei, altså, det er virusventilasjons... Det er veldig lurt det. Boksen her, da. Ja. Og nå skal det da visst nok være med nye pakninger til deg. Ikke for den er helt greit ut den som står der, men er det noe mer nye, så... Jo. Der, kanskje. Da har vi funnet pakningen. Ja, vi fant noen pakninger. Så da skal vi bare ta ut den gamle her. Da har jeg en pikk der, ja. Da har vi den der. Og så... Det er grunnen til at vi har ventet med den, for vi brukte den som maskering når vi maler blokka. Ja. Så. Det er begynnelsen hvor gærlig det er, ikke mer antagelig. Det er nok veldig begynnelsen. Ja, så... Vi begynner ned litt da. Har på litt sånn monteringsolje på ned der. Jeg har vært litt glad til monteringsoljen. Jeg har vært mer glad til når den fant ut hva vi kunne betale for. Ja, jeg har vært mer glad til selve oljen da, ja. Det skal jeg innrømme. Det var forskjellige ting jeg ikke har vært så glad i da. Det er klart. Ja, den unødvendige pengebruken tidligere. Noen som tar veldig godt betalt. Det er noen som tar betalt med både gaffel og kniv. Det er helt sikkert det. Det er nok det. Men, man prøver jo da å holde livet i lokalene, vet du. Ja, men nå har vi noen sponset dem med julebordet antagelig bare med Inge. Ja, jeg tror det. Jeg har ikke mye fete julebord enn jeg, nei. Nei. Da ser jeg på det her uret som går rundt og sånt, og alt det andre jeg skal gjøre i dag, og så blir det her. Samme her. Jeg har en gutt som jeg skal... Som jeg får besøk av. Yes. Nei, jeg gleder meg litt til. Altså, sønn, ikke med en liten svensk gutt. Hva merkte han på meg? Ja, han bruker da besøkt og gutta og smågutta. Nei, det er ikke han. Goten, ja. Ja, det var sønnen, ja. Det var veldig vektig å få med. Det var vektig å stenge til å få med det. Ja. Jeg hørte det i høyene. Ja, jeg gjorde det. Men jeg følte at så gærlig kan det nok være. Da har vi det hålet her da. Som vi skal bøtteplugge nå. Vi skal pøtte den inn i. Det er da... Det går ikke an å gjøre feil. Nei, det får vi nå se. Det går ikke. Skal nok jo være så stor jette her, du nå. Ja, det er du som putter inn. Ja. Det er klart det er jo artigheter med det, vet du. Sånn, da er den inn. Det var vanlig trøv, men det var bra å smule opp det. Så slapp meg igjen til hvert noe gærlig, da. Der. Ja, det er ikke noe skiv på regnet. Nei, oi. Har du vel litt av skiv? Det var med noen nye... Ja, på vasspumpa var det med skiva. Den er sikkert... Den var stor. Den var... Ja, men du kan få ei skiva. Ok, ja. Det blir noe dyrt at jeg gjør det. Ja, det er drit her. Det får bare bli dyrt da. Vi har ordet seg bedre ellers, dere her, så. Ja. Det var noe dere sparer peng ifra. Ja, man prøver å skimpa inn, ja, men det... Hvis jeg vet i dag, så har jeg ikke skimpa på nå. Men da har jeg ikke blitt ferdig i år, da. Ja, den ble akkurat for lite fattelig. Ja, det var det. Jeg klarte det utenfor. Jeg er tomma, jeg har vært. Jeg er bare forsynt av på øvemål, jeg, så det... Ja, men det er litt rådig, det. Øvemål, det er bra, det. Det ble perfekt, jeg kunne. Jeg måtte jo se det. Nei, det er litt blå, jeg tror ikke jeg bare gjør, men... Ja, jeg tar litt fattelig. Det her skal på veldig lite, men kun for at jeg ikke vil ha oljelekkasje ut gjennom der. Får du ikke bruke din skiva? Nei. Hva skiver det? Det er vel ikke skiver det på grunn av at du har innstekningen her, som gjør at du ikke får plass til den skiver. Ja, det er såpass, jeg. Det er liksom for å unngå å ta vakken, altså. Det ser ut som det går, kanskje. Det var 2016, ja. Nei. Det er akkurat, ja. Nå går han fra lampar, da må han også skru det. For da skal jeg stå med ryggen til opp, så ikke får tråk her på meg, altså. Ja. I det er sikkert vanlig greit, ja. I det skruen går av mine. Du har satt opp så vanlig, da, men det ble ikke giret litt veien når du satt opp her. Du må satt opp litt veien. Sånn.
Når du holder opptatt, så er det ikke noe bare. Skal vi ha på den med det samme? Eller skal du ha rengjort den litt rengt? Den tror jeg vi må ta neste gang antagelig. Ja, for å tette her da. Ja, sånn. Satt vi bare den termostaten på plassen, ja. Sånn! Da begynner vi å nærme oss en slags ferdig. Ja, så mye igjen. Så jeg satt for å justere ventila, som sagt, men det var litt artig å få lukket motoren. Vi er litt der. Det kommer jo en ganske tjukk pakning her, som gjør at dekket kommer noen millimeter før. Da. Vi har en rengjøringsjobb, og vi har litt sånn forskjellig her, men... Ja, det er litt forskjellig som må gjøres. Da vil jeg få komme dit. No, God, please, no! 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 No!